Skal vi gjennom fjæreøyen? Vi gjør en arabesk. Hvis dere trekker inn, opp balanse, opp på halvtå, snu front og ned. Herfra går armene fra ovenfra og ned. Jeg heter Silje Marie, og jeg er frilanser og driver med dans. Og så jobber jeg i bar. Da begynner jeg. Og har litt sånn... Er danselærer. Og lever litt... Ja, lever frilans. Regjeringen med de sterkeste og mest inngripende tiltakene vi har hatt i Norge i fredstid. Koronasituasjonen har jo bare stoppet alt egentlig. Fordi jeg hadde jo masse jobb før det, og liksom planer og sånne ting. Og så kommer korona, og jeg mister jobben som danselærer. Jeg mister eventjobbene gjennom Eventshow Norge. Jeg kan ikke jobbe i bar når jeg jobber i lenger. Jeg blir permittert derfra. Og så stopper alt, og så har jeg ikke noe inntekt. Og så får jeg ikke noe støtte av NAV, på grunn av at jeg ikke har tjent nok penger som enkeltmannsforetak eller frilanser. Og så pluss at jeg ikke har jobbet lenge nok i bar, så jeg får ikke noe penger på grunn av permitteringen der. Så da stopper alt da, egentlig. Som frilans så er det ikke veldig stabilt. Du kan ha en periode hvor du jobber og du tjener bra på den kontrakten, og så går det et år uten jobb, og så får du jobb igjen. Mens når jeg har denne barjobben underliggende, så har jeg alltid inntekt som kommer da. Ha det bra! Takk for dere! Når alt stengte i mars, da fikk jeg litt sånn... Og så tenkte jeg litt sånn, nei, det kan ikke være så ille, hva er det verste liksom? Og så ble det jo bare mer og mer stengt, mindre og mindre jobb. Vi mistet jobben i barn, mistet dansejobber, så ble det liksom bare, oh shit, hva skal jeg gjøre nå? Jeg har fått mye hjelp og støtte fra foreldrene mine. Jeg har følt veldig på det at de har hjulpet meg mye, ass. Jeg har vært sånn der, jeg har grått i husleia. Hvis jeg ikke hadde fått hjelp av mamma og pappa, da måtte jeg nok ha sagt opp leiligheten, eller spurt om jeg kunne flytte hjem og ting. Nei, det er ikke så lett. Det er veldig sånn, du kommer her og så er det sånn... Og så bare går man forbi, og så må man liksom tilbake. For å få sjekket ut at det driver meg riktig. Det var mye sånn Zoom-klasser, sånn danseklasser på nett. Og Edvin, som jeg danser med, hadde sånne Zoom-klasser. Så var jeg med på en, og så var jeg sånn, det funker ikke. Jeg endte opp med å legge telefonen min ned og liksom gå og lage mat. Så jeg var sånn, jeg klarer ikke å konsentrere meg. Når jeg må gjøre det gjennom en video, og han ikke kan se meg, og så hører man, så ser man ikke, og så dunker man borti noe, og så... Det funket ikke. Så sendte han meg melding, og så sa han sånn, hvorfor er du ikke med? Da sa jeg, jeg får det ikke til, jeg klarer ikke. Da sa han, ok, men møt meg på Nynorskens hus, klokka 8 i morgen, så danser vi. Den største bekymringen er vel det at det ikke skal gå. At det stopper opp, og det er ikke noe jobb, og det blir... Hva skal jeg si? At jeg ikke kommer meg noe videre da. Eller at jeg må finne på noe annet å gjøre. At jeg må lage en plan B, fordi jeg ikke får til dansen da.
det en sånn påkjenning når du bare, hvis du går på audition og alt du får nei, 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 ikke noe jobb. Så blir man jo litt sånn, man tar det jo til seg og kjenner litt på sånn der, ah, har jeg valgt feil? Det tøft å få nei og nei og nei og nei. Men det veldig gøy når man da får et ja. Jeg har ikke lyst at det skal være hovedinntekten min egentlig. Jeg har jo lyst til å kunne leve av dansen og ikke trenge den barjobben. Men bare sånn... Nei, ingen deadline. Jeg skal holde på til det ikke går mer, holdt jeg på å si. Okay.